Ankel, fotens nederste legg. Åpner det deg. De sa at han røyte hele landet rundt, år etter år etter år. Men jeg spurte hva dette var, og pekte ned i beina. Og jeg sa knitte. Da jeg knitte. Kan du la meg se her på oss? Hva var det? Hva sa du? Da jeg knitte. Slow, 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 slow. Slow, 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 slow. Kne, fotens midtre ledd. Åh, var det det? Jeg sprette meg opp av så mangt og så mykje. Det var så illekunst for å gro. Den eita ordet han ville ha. Hva kan jeg kalle dette? Jeg sa tjake. Tjake, det det å si det her. Hva var det? Hva sa det? Det er tjake, så skriver det det. Slow, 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 slow. Slow, skikker hun og går alt i ro. Slow, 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 slow. Skjeve, kroppens øverste ledd, som kjennene sitter i helt. Åh, bare da? Liberal, what up?
Der er elegant salong, med veranda og balkong. Rundt om sjå med konkurranse, og med pløy og eksistanse. Lokomotiv og diligence. Lett av dansans, korrespondanse. Om det kommer så opp på restanse, når vi rekner vår balanse. Han skulle rekvirera, vært han først organisera, sidan er han fragmentera, dirigera og inspicera. Der ungdomen er plassera, klassificera og sortera, examinera og dimittera. Men det er en fatalitet at den store realitet glemmer den hele totalitet av kvalitet og realitet. Da er hele positur raffineret av kultur, for den nye politur lyser ubalansfigur.